Hei, det du som skal pynte, krydre, sukkere, blikke, tagge, pimpe? Ja, det du som skal smykke landet vårt? Det du som former og tilpasser metall som gjør boligene våre trygge, funksjonelle og behagelige? Som blikkenslager, det du som står for alt dette? Det du som hele tiden må bruke hodet og hendene i en variert og spennende arbeidsdag? Det du som jobber med bærekraftige materialer og løsninger? Det du som lager tak som ser bra ut og ikke lekker? Det du som gjør fasaden innbydende og funksjonell? Og det du som sørger for ventilasjon og godt inneklima? Det du som legger planer, tilpasser og endrer? Det du som følger prosessen fra start til slutt? Og det din presisjon og tålmodighet som sørger for et vellykket resultat? Det også du som med å planlegge og lage ventilasjon til bygninger. Alt fra eneboliger til store leilighetskomplekser, sykehus og flyplasser. Som blikkenslager utgjør du en viktig, helt avgjørende rolle som samfunnet ikke kan være foruten. Ikke rart blikkenslager ettertrakta. Du sikret lærlingplass med lønn og får prøve deg i arbeidslivet allerede i VG1. Og du sikret en aktiv og spennende hverdag i en bransje som alltid vil ha behov for deg. Norge trenger flere blikkenslagere. Du rett person for oppgaven? Les mer på bliblikkenslager.no.